Dag, hva ditt forhold til, til sjefer? Gode, dårlige, dårlige sjefer? Jeg vet ikke så mye om dårlige sjefer, men unngå i det minste å få en dårlig jobb. Jeg mener, det virker som det de folkene som har de cheapeste og mest meningsløse jobbene som tar jobben sin seriøst. Og bare for å illustrere, dette en sann historie om noe som skjedde med en kompis av meg. Bestefaren hans døde, og faren og han var på vei for å hente bestemora på veien til begravelsen. Men der de går ut døra, så ringer telefon, og faren til kompisen min springer for å ta den. Og på andre enden er det en fyr som spør Thomas Bakken. Og faren svarer, nei, vi er på vei i begravelsen hennes nå. Ble det stille på andre enden i stund, før han fyren på andre enden omsider sier, ok, og hvem er så du? Og Thomas Bakken svarer som sant, det er sønn hennes. Ble det enda lengre stillhet på andre enden, før fyren omsider sier, ok, kunne du tenke deg å skifte til et mye billigere mobilabonnement? Hold du linjen hvis jeg begraver min egen far, din kjærløse dæmon. Du er ikke nødt til å ta jobben din så seriøst når den ikke betyr noen verdens ting.